Hei, jeg er Pål Gudbrandsen. Og jeg er professor ved Institutt for klinisk medisin. Covid-19 har jo kastet oss ut eh, i en helt fundamental endring i samfunnet som de aller færreste av oss har sett tidligere, og som vi ikke har psykologisk beredskap for. Da kan det veldig fort føre til at mye av hverdagen faller sammen. At vi slutter å gjøre tingene akkurat som vi pleier. Kanskje slutter vi til og med å ha på vekkerklokka. Kanskje får vi rett og slett ikke gjort så mye. Det er ikke så bra. Og det er en av de viktigste tingene jeg tror jeg formidler i denne lille videoen. Det er at dere må holde på rytmen. Dere må skille mellom hverdag og helg. Dere må ha vekkerklokka på om morgenen på hverdagene. Og dere må ha en plan for arbeidsdagen, selv om den er helt annerledes enn den ellers ville ha vært. Det kan være forskjellig for de som har kommet til Oslo som nye studenter for ikke så lenge siden, og kanskje ikke har så stort nettverk og dermed føler seg mer sosialt isolert. Her må dere ta i bruk de virtuelle hjelpemidlene vi har, for å holde kontakt, i alle fall med noen. Og ikke glemme at det er ikke forbudt å være ute og gå sammen med noen med litt avstand. Noen av de som har rukket å stifte familie og kanskje har barn løpende rundt beina mens de sitter og leser, de har det kanskje vel så vanskelig. Og jeg har jo ikke noen veldig enkel løsning på det til dere, men jeg vil nok si forsøk fortsatt å ha en klar plan. Rett og slett sørg for rytme. Og sørg for helg. Og når man sitter der da, på hybelen sin, så kan det til og med være at man begynner å tenke på hvordan blir det nå med eksamen. Hva skjer med de nye eksamensformene? Og kanskje er det noen av de som nærmer seg avslutningen av studiet? Som til og med jeg begynner å bli redde for. Får jeg jobb? Hvordan er det nå? Det kan bli mye tankekverning. Oppi det hele, da, så skal dere faktisk lese, og til og med lese mye. Det er en utfordring. Å lese for å huske krever oppmerksomhet. Det krever våkenhet. For min egen del, når jeg satt og leste, så oppdaget jeg av og til at Jeg måtte lese en setning to ganger for å huske den. Og for meg så var det en liten advarsel. 'Pål, nå har oppmerksomheten falt. Dette er ikke effektivt.' 'Gå ut og gjør noe annet en liten stund.' En vesentlig måte til å øke oppmerksomheten på er fysisk aktivitet. Og selv om den må gjennomføres alene, så er den viktig. Men det jeg tenker på, er fysisk aktivitet for å gi våkenhet. Og glede. Så det kan være nok med små turer. Se på blomstene som dukker opp i veikanten, eller glede seg over noe annet. Om du skal ta og planlegge dagen din med én lang tur, og glede deg ved den, eller om du skal ta mange små avbrekk og glede deg over dem, det finner du ut av. Men ikke kjemp desperat mot bokstavene i bøkene uten å tenke på at du også har en kropp. Et annet oppmerksomhetstriks som jeg har hatt god erfaring med, det er å skrive poengterte notater for hånd. Jeg har altså i istedenfor å lage mange gule streker med tusj og fylle bøkene med det, valgt å trekke ut essenser og skrive det helt sentrale i fysiske notater. Og det er fordi at når jeg skriver, så bruker jeg også f-rente. Fibre i systemet, og det gjør det lettere å huske. Men det er også en intellektuell øvelse, fordi når du må trekke ut essenser, så må du tenke hva er viktigst? Hva må jeg huske? Istedenfor å rase fort gjennom lange tekster. Ikke pålegg deg selv å huske alt. Det er ingen som gjør det. Og skal jo ikke bare korttidshuske heller. Du skal jo huske lenge. Og da er jo systemet vårt sånn eh, skrudd sammen at for å huske lenge så må stoff ikke bare ses én gang, men det må repeteres. Det må bearbeides. Den beste måten å bearbeide noe på er ikke å lese det en gang til. Det er smartere å finne studiekolleger å diskutere det med. Og det kan dere gjøre virtuelt. Det går jo helt fint å bestemme seg for tidspunkter, koke kaffe eller te, sette seg ned og diskutere noe man har blitt enige om å lese. Og det fantastiske med å snakke med andre om ting du har lest, er at du oppdager misforståelser som du ikke engang visste at var det. Jeg for min egen del må bare innrømme at jeg tror jeg har gått glipp av en god del langtidshusking. Rett og slett fordi jeg stolte litt for mye bare på min egen lesning i studiet. Og en av de tingene vi gjør sammen, er å trene på praktiske ferdigheter. Det er jo dessverre vanskelig å få til nå i koronatiden. Og da vil jeg gjerne trøste dere litt. For det er faktisk slik at det praktiske det kommer først og fremst med mye trening. Og jeg kan love dere at Når dere begynner å jobbe som lege, så vil det bli mye praktisk arbeid, og forhåpentligvis, etter den nye spesialistutdanningen, også med veldig god supervisjon, sånn at dere blir bedre i praktisk trening, og dere kommer til å oppleve at det er noe dere mestrer. Det som dere kanskje tenker er enklere, det diagnostiske arbeidet, det er faktisk mye vanskeligere, mye mer komplisert. Og veldig spennende. Og dette kan dere trene en del på. Fordi eh, fakultetet har jo utviklet eh, fine E-læringsprogram eh, e for å trene på diagnostiske situasjoner. Det egner seg også veldig godt til å trene parallelt med andre som kanskje sitter på sine hybler, og til å diskutere etterpå hva som gjorde at dere endte der dere gjorde, og hvordan dere tenkte om det. Jeg kan bare anbefale at dere bruker tid nå til det, fordi det diagnostiske arbeidet der blir dere aldri helt utlært. Det er noe av det morsomste med medisinen. Det er nå en gang sånn at når vi er sammen, så har vi en tendens til å sammenligne oss. Det gjør mennesker overalt. Og det kan fort gi en opplevelse av at er jeg god nok? Får jeg dette til? Det er veldig vanlig å få slike tanker. Det pussige er at pasienter har faktisk også bruk for leger som er usikre, og som har kjent på usikkerhet, og som er i stand til å tåle den, som vet hva det gjør med dem, og som vet hvordan de skal håndtere det. Den ærligheten som ligger i erkjennelsen av begrensningene sine, er noe pasienter setter pris på. Så ikke vær redd for å være usikker. Det hender selvfølgelig at dere kommer til å gjøre feil. Alle leger har gjort feil. Så må jeg minne dere om at når vi leser, så skal vi ikke alltid lese fag. Jeg har lyst til å nevne to bøker flere som ikke er skjønnlitteratur, men som heller ikke er faglitteratur. To flotte bøker skrevet av veldig kjente kolleger. Den ene boka er skrevet av mannen bak sjekklisten for Trygg kirurgi. Han heter Atul Gawand. Og den boka heter Being Mortal. Illness and what matters in the end. Denne mannen, som er en ekstrem systematiker, og som har gjort fantastiske arbeider, her reflekterer han over de eksistensielle sidene ved legearbeidet vårt. Og ved det å være pårørende og det å være syk. Og Så er det en annen bok, som er nesten enda bedre, og som er skrevet av Ronald Epstein. En meget anerkjent forsker innen eh, lege-pasientforhold og kommunikasjon. Og kliniker ved University of Rochester i USA. Den boka heter 'Attending Medicine'. Mindfulness and Humanity. Det er en nydelig bok hvor han beskriver levende både sine tabber, sine observasjoner og sine feil, og hvordan refleksjon har hjulpet ham til å leve godt med det og hele tiden kunne fungere bedre som lege i arbeidet sitt. Den kan veldig, veldig sterkt anbefales. Og med det så vil jeg ønske dere lykke til videre i studier generelt, nå under pandemien spesielt. Og så vil jeg be dere ta kontakt med meg via e-postadressen min hvis det er noe dere har lyst til å spørre om, eller hvis dere trenger å få kontakt med fakultetet for å komme inn i en mentorordning, f.eks. Vi skal se hva vi får til.